ønsker ikke å bo oppe i et alpinanlegg, så jeg vil at det skal være altså fint å ha at det ikke alt for langt unna, så det går an å kjøre dit. Men vi var ikke noe opptatt av sånn ski in, ski out på slalom. Så vil det være på et område hvor det ja, et langrennsfjell da. Så det jo ekstremt fine langrennsmuligheter der, inn mot regnskarv og bergsjø. Og ikke minst at det et levende stølsområde, synes jeg er litt viktig på sommerstid. Da. Mm. Også at Level, det en levende bygd, spennende. Jeg tror det ligger veldig mye i